Hallo, hallo, det er Nordic Zoo, og velkommen tilbake til Subnautica. Jeg har en plan, og det er å finne denne her Vehicle Bay. Mobile Vehicle Bay, tror jeg den heter. Det er den som flyter på overflaten som jeg kan bygge ubåter og sånn. For jeg tenkte, jeg har lyst til å lage Seamoth, tenkte jeg. Men da må jeg vel ha den først, uansett. Så, og den har jo ikke jeg blueprinten på, så vidt jeg vet. Skal vi se, blueprints. Hva blir det under da? Ikke electronics, equipment. Jeg har floating air pump, så det er kanskje noe jeg burde... Det er bare titanium det, faktisk. Det er noe jeg burde lage, altså. Men først... This is LifePod 17. Det er en bra ting. Det er en bra ting. LifePod 17, det er faktisk en veldig bra ting. Så jeg skal ta og legge den til sides, og så hive med 17 inn der. Hvor er 17 hen? 17 er... Der, 444 meter den veien. Så vi skal faktisk den veien. Ok. Mat kan jeg vel finne på veien? Eller skal jeg steke med noe mat? Har jeg noe mat på meg? Table coral sample. Jeg skal legge frem en litt ting. Det er ikke noe vits at jeg tar med meg alt dette her nå. Så vi legger fra oss deg. Den. Ja, vi legger fra oss deg. Jeg tror jeg trykte feil, men... det ser greit ut. Jeg kan ta med en nutrient block, som er mat. Vet du hva, vi tar med en sånn med. Ok. Så det betyr at vi skal denne veien her. Og det er en god grunn til hvorfor jeg vil til akkurat LifePod 17. For sånn som jeg forstår det, og husker rett, hvis jeg husker rett, så ligger LifePod 17 på siden av et vrak. Og det der også står, crew reported the Seamoth Bay collapsed around them. Så Seamoth... Da er vi jo inne på noe. Er det ikke Seamoth han heter, den der lille ubåten? Hva er dette her? Er det noe jeg kan skanne? Jeg har funnet noe. Seamoth fragment! Nice! Jeg trenger vel bare to av deg også? Og jeg trenger tre av den. Er det flere her, kanskje? I nærheten? Hva var det? Gå vekk! Men lagt jo ikke lyd! Ok, så... ok, ja, der er vraket, ja. Jeg begynte å lure om denne her spawnen er helt annen plass nå. Det er et vrak der borte som jeg skal utforske etter hvert nå. Ja, stemmer det. Luft, ja. jeg glemmer helt luft, jeg nå. Jeg er så vant med å spille det forrige savegamer, og da hadde vi jo mye, mye mer luft. Det var så vidt det. Det var så vidt det. Ok, og så ned igjen. Jeg tror det var Seamoth Fragment jeg så her nå. Så det er jo faktisk en meget bra ting. Emergency. Seismic readings suggest a quantum detonation has occurred in the Aurora's drive core. The central dark matter reactor will reach a supercritical state. In T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Wow! Det er så kult! Pang, sa det! Wow, og så har du vinden da, trykkbølger, eller hva det er? Åh, jeg digger det. Oi, jeg har også radiation. Ja, så der gikk den i lufta, ja. Flott. Ok, men jeg vil ned igjen. Da har jeg funnet to av Seamothen. Jeg trenger tre. Jeg trenger en til. Jeg trenger kun en til. Er det en del? Det er en del. Der ja. Så da har vi alt vi trenger til Seamothen. Det går fortere denne gangen, altså. Ting går mye, mye fortere. Der har vi Seamoth. Ok, så da trenger jeg bare Vehicle Bay. Er dette hos Seamoth? Det er sikkert Seamoth, men det er bare en bra ting. Det er for da får jeg litt titanium. Sånn. To titanium bare. Ok. Ok, men vi har et stort vrak her, men først, LifePod 17. Vi må finne ut hva som er her inne. Ok, hello? Jeg har lys. 30 seconds. Ser ikke ut som det er noe her. Og det var også noen som hadde sagt at jeg glemte en PDA i den forrige LifePodden, så vi skal tilbake til den. Det må ikke jeg glemme før jeg avslutter denne episoden her. Og så må vi lese den, for hele poenget nå var jo å få med storyen, ikke sant? Så, ok. Ned igjen. Så ikke ut som det var noe der. Jeg skal ta en titt til, bare i sånn tilfelle telles.
Skal vi se. Kan jeg ikke se noen PDA som ligger rundt her eller noe sånn? Og der er... Der er en PDA. Haha, se der, vet du. Ok, sånn. Og så stikker jeg til overflaten og leser den. Jeg klarer å gjøre. Ok. Lifepod made... Made, faktisk. Lifepod made planetfall intact approximately 1 hour ago. Environmental instruments were knocked out, knocked offline when the Aurora Seamoth Bay collapsed around me. And, I can make out shadows shifting about in the water below me. Every so often the pod is rocked by some kind of collision. I can't tell whether it's bumping up against the rocks or if there's something out there that's trying to get in. Wow. Either way, the hull is beginning to buckle. I can see what's left of the Aurora from the top hatch. We were carrying anything and everything we might need to complete the face gate. Mobile vehicle base, bioreactors, propulsion cannons. I'm going to go out there and scavenge whatever I can find. See if I can reinforce the life pod hull. Ok, så det var det jo snakk om om vehicle bay jo der. Så da er jo spørsmålet om det kan være borti her. Hvis det er borti her nå, så har vi med tatt to fluer i smekk, i ett smekk i denne episoden her da. For da har vi funnet både Seamoth og vehicle bay. Så jeg sjekker rundt først jeg, før vi eventuelt går inn. Faktisk så tror jeg jeg vil... Ja, vet du hva? Jeg skal slippe ut en beacon her, jeg skal. Vi slipper ut en beacon midt opp forbi her. Jeg vil markere alle vrak. Nå setter jo jeg kanskje litt rare navn på det og sånn, men jeg kommer rett og slett til å kalle det Wreck 01. For det er den første vi har funnet, ikke sant? Og så vil jeg til podden, og så vil jeg lage sånn pump. Og så røyre ned, sånn at vi slipper å drive og stikke tåflaten hele tiden. Og så vil jeg jo sjekke... jeg vil sjekke hva det koster å lage en bedre tank. Her har vi titanium. Jeg vil ha med meg litt titanium. Sånn. Og sånn. Jeg prøver liksom å jobbe litt fortere nå enn hva jeg gjorde forrige gang, ikke sant? Og jeg føler det går mye, mye raskere ting nå enn hva det gjorde tidligere. Og det er jo en bra ting. Der har vi litt mer titanium. Skal vi se. For da var noen som skrev i kommentarene, skjønner du, at nå trenger du bare en tank. Du trenger ikke ha flere tanker med deg. Eller de tar ikke plass i inventoryen, var det en som skrev. Og det tror jeg, altså grunnen for han skrev det, er på grunn av det at... skal vi se, hva blir det der? Blir det deployables? Nei. Tools? Her ja. Så jeg tror det er det nå, at nå oppgraderer du tanken, i stedet for at du liksom har flere tanker med. Og det er jo mye mer logisk. Jeg liker tanken. Ok, high capacity O2 tank, så da trenger vi standard tank, det har vi jo. Vi trenger to glass, titanium og silver. Ok, har vi silver? Vi har lead, copper, vi har ikke silver, så... Nei, vent her, det her, jo da, vi har silver, flott. Ok, så det jeg skal gjøre, jeg skal ta først og fremst nå og gjøre dette her om. Sånn, da har vi jo masse titanium. Og så... Skal vi ikke, oi, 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 så mye vi har da. Så hvis jeg da tar over silver... Og så standard tank. Åh, jeg har allerede glemt ut hva det var jeg trengte. Standard tank. Og to glass, ja. To glass. Så det betyr at jeg trenger 4 quads. Så jeg skal ta og legge frem i 2 sånne. Jeg tar og drikker det vannet der etter hvert. Nå skal jeg bare spise den neutron-blokken så at jeg får... Ja, vi gjør det. Så vi får litt plass. Og så drikker vi den. Sånn. Oi, jeg så på den for vann jeg nå, av en eller annen grunn. Ok, så det betyr at vi må faktisk bruke en medkit. Sånn at vi får liv opp. Sånn. Da er alt mer eller mindre på 100%. Ok, så... Jeg trenger da altså... 1, 2, 3... Jeg trenger 3 quads. Så hvis vi stikker ut for å finne 3 quads her nå... så kan vi lage seg en bedre tank med en gang. Jeg tror det er en god idé. Så slipper man tenke så veldig mye på dette luftproblemet. For det er så irriterende i starten. At du liksom... Altså, jeg forstår ikke den tanken som det er. Altså, dette her er jo så høy teknologi og sånn. Men fortsatt så har de en tank som er helt elendig. Så vi må komme oss vekk fra den standardtanken. Hallo, hvor vanskelig skal det være å finne quartz da? Pang, sier det. Nei, hvor ble den av da? Hvor var det den kom fra? Jeg vil ha det crash fish powder tingen jeg. Hvorfor er det den skjøyt seg ut ifra? Uh,
Ok, jeg vet ikke hvordan den skjøt seg ut. Der. Å, der er det. Ja, kom igjen, kom igjen. Og pang. Ah, si pang! Si pang! Hvor er han? Ga han seg? Ok, gud. Det var inni her, var det ikke det? Ja, her. Hæ? Er du tilbake? Er du tilbake, jo? Ok, greit. Da er han bort vekk. Sånn, ok. Quartz. Jeg trenger quartz. Jeg vet jo en plass der er mye quartz da, så jeg kunne jo egentlig kjørt dette. Og det er jo borti det som jeg kaller for Quartz Heaven i forrige sesong. Her er det masse vrak. Her er det mulig jeg kan finne noe. Skal vi se. Hva er det? Kan jeg skanne det? Det kan jeg. Lab counter, ok. Sånn. New blueprint. Der er det quartz. En. Ja, I know. Jeg så en til quartz der. Så jeg må bare trekke litt luft. Åja, var ikke lenger nede. Ok, kan jeg skanne denne her? Nei, er det noe inni her? Nei. Jeg så en til quartz, hvorfor det er der? Sånn. Jeg trenger en quartz til. Kun en quartz til. Men nå har jeg sett, jeg må se om det er mer å skanne her. Skal vi se. Ser ikke sånn ut. Det ser faktisk ikke sånn ut. Jeg tenker liksom det jo jeg, at hvis det ikke er noe mer å skanne, for å si det sånn, så er det heller ikke noe vits å markere vraket med beacon, tenker jeg. Sånn, for det er jo null poeng for oss å komme tilbake her hvis det ikke er noe mer å finne her, tenker jeg. Ok, sånn, der har vi den. Der har vi en, og så synes jeg jeg så en her. Nei, hvor var det hen? Jo, der. Sånn. Det er mer fart på ting nå, altså. Jeg liker dette her. Så er det en her, på veien hjem. Så synes jeg jeg så en inni der. Oi, hva er det? Ok, salvage. Her er det en. Sånn. Bare plukke opp mest mulig kvart, siden det er litt sånn vanskelig å finne det. Av en eller annen rar grunn. Jeg vet ikke om de kan ha endret på det, altså, for det var ikke så vanskelig å finne quartz før. Ja, det er kanskje bare jeg som er uheldig, jo da. Nå har jo podden min faktisk spånet en annen plass, så det kan jo ha noe med det å gjøre. At den, jeg mener, den forrige podden kanskje var litt nærmere quartz, rett og slett. Har jeg seriøst, det er jo ikke noe problem med å finne quartz da, jeg har seriøst bare kjørt forbi alt, jeg, tydeligvis. Ok. Er det ok? Ja da, der er nå er inventory full. Ja, ja. Men da vet vi at det er en rett bak der. Ok, good. Ok, vi har fått en ny melding. Skal jeg sjekke den, kanskje? Skal vi se. Så, hvorfor? What? Sånn. Skal vi se. This is Avery Quinn of Trading Ship Sunbeam. Aurora, do you read? Over. Still nothing. These old Terra ships. They've run out of engine grease. They send an SOS. You offer to help, they don't pick up. Aurora, I'm out on the far side of the system. It's gonna take more than a week to reach your position. Do you still need our assistance? Ja, vi trenger assistance. I'll try them again tomorrow. See what the long range scan picks up in the meantime? Damn charter's gonna have us wasting our profit margin running errands for Altera. Ok, så de er på vei deg. Men hva skal jeg gjøre nå? Altså, jeg er nødt til å... Åh, jeg har for mye her nå igjen, vet du. Nå begynner jeg å få det problemet. For jeg må... Hva gjør jeg? Jeg må legge fra meg... Ok, vi stikker ut her. Og så får jeg bare droppe et par titanium, sånn. Og så stikker vi inn igjen. For jeg må faktisk ta den... inn i inventoryen sånn, og så må vi gå her, resource, nei, personal, equipment, og her vet du, high capacity O2 tanks. Nå går vi fra 45 til... Wow, 135, så nå har vi mer luft, for å si det sånn. Skal vi se, jeg tar O, og så lager... beacon. Copper wire trenger jeg, ja. Stemmer det. Skal vi se hvor... Oi.
Jeg vil ha beacons med meg. Jeg må ikke drive og stikke rundt uten beacons. For hvis jeg kommer over et viktig vrak, så er det veldig viktig at jeg får markert meg en gang. Så jeg må prøve alltid å ha beacon med meg. Så, sånn, der har vi beacon. Og så lurer jeg på om jeg skal lage en waterproof locker, siden jeg har litt dårlig plass og sånn. Sånn, og så bare hiver... Skal vi lage to? Nei, vi trenger bare en. Skal vi hive den cirka på overflaten her, tenker jeg. Skal vi se, drop. Der, ja. Og så hiver jeg titanium og quartz og forskjellige ressurser og sånn oppi der. Sånn. Ok, de var ikke så store de kassene, visst nok, men det er så. Ok. Ok, så da ser det ut som jeg må faktisk utforske det vraket i neste episode. Jeg prøver å holde de episoderne etter cirka 20 minutter. Ja, det har gått cirka 20 minutter nå. Men jeg tror... Jo da, jeg skal gjøre det. Jeg grabber noe titanium. Det blir vel 6 stykk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeg tror bare jeg trenger 6 stykk, for det jeg vil lage er... blir det tools der? Nei. Der. Floating air pump. Jeg vil lage en sånn. Og så vil jeg ha pipes. 5 pipes? Det bør vel holde en stund det? De taler jo plass i inventory nå, så jeg tror 5 holder. Så da føler jeg meg klar til å utforske det vraket i neste episode. Du må gjerne trykke like hvis du likte videoen. Og hvis du har lyst til å abonnere, så finner du abonner-knappen ned forbi videoen, og du finner også abonner-knappen i slutten av videoen. Vi ses, folkens. Ta-ta.